Hei og hjertelig velkommen til sesongens aller siste episode av Påfyll. I dag skal vi snakke med en person jeg har gledet meg veldig til å møte. Det er tidligere hopplegende og en veldig, veldig fin fyr, Bjørn Einar Romøren. Bli med! Hei Bjørn Einar. Hei. Hei. God dag. Takk for at du lyst til å ta en kopp kaffe med deg. Ja, takk som dyr. Ja, ja, ja. Kan ikke du bare starte med å fortelle litt om hvem er du? For de som mot all formodning ikke kjenner deg der ute. Ja, Bjørn Einar Romøren. 41. Tobarnsfar. Pleier å si at jeg er en pessimistisk optimist. Ok, kan du uttrykke det? Jeg vet det går til helvete, men det må man jo bare takle. Ok. Så er jeg vel en hardt arbeidende livsnyter, hvis det går an å si det. Ja. Ja, jeg har drevet med idrett stort sett hele livet. Skihopping. Jobbet litt i Skiforbundet. Vært innom, vi driver noen butikker selv, jeg og fruen. Ja. Det vil si, jeg sier vi når det går bra. Ja. Men det er jo hun som styrer med det, selvfølgelig. Også nå jobber jeg i Kreftforeningen med næringslivssamarbeid der. Ja. Så... Og det, ja, du glemte jo å si at jeg har hatt kreft, da. Det er noen som har fått med seg, så brenner litt for å gi litt tilbake der. Det er sånn, plutselig gir livet deg en liten sånn vending som, ja, jeg tenker at det var litt naturlig å følge med på den. Så det var en tøff turn, men det er liksom, det er ingenting som er så dårlig at det ikke er godt for noe. Nei. Og nå trives jeg veldig godt med å jobbe i Kreftforeningen, som jeg sikkert ikke hadde jobbet med hvis ikke jeg hadde vært syk selv. Hvordan var det skiftet å skulle gå fra idretten over til næringslivet? Ser du noen sammenheng, eller var skiftet veldig stort? Altså, det er jo stort på en måte, men på en annen side så var det sånn, jeg har alltid vært interessert i de kalde markedsmekanismene. Da. Mm. Jeg har hatt gode ledere som har klart å få meg til å skjønne at vi er jo egentlig bare travhester i et stort, stort sirkus. Mm. Altså, vi må bjude på. Det er underholdning vi driver med. Mm. Vi tror alt handler om meter og stillekarakterer, men det er jo å gi underholdning. For det er jo det som gir seertall, som gir penger til at vi kan drive med det vi driver med. Ja. Og da så har jeg hatt det perspektivet, så når jeg da la opp, så var det veldig kult å kunne liksom hoppe over og jobbe på den andre siden av gjerdet. Mm. Og liksom se det fra den siden. Være med å bygge opp turneringen i Norge og liksom skape verdi i idretten, da. Mm. Samtidig som du fikk jobbe med utøverne. Så det var veldig sånn kult, og så selvfølgelig jobbe mye nærmere med masse forskjellige deler av næringslivet. Var det sånn at du visste at du skulle bli utøver på elitnivå da du startet? Absolutt. Var det liksom bare en passion for ski? Sånn? Nei, altså jeg startet da jeg var 3 år. En eller annen kompis av broderen, mora lurte på om broderen skulle være med på hopptrening. Jeg var 3 år og skulle gjøre alt han gjorde, så da ble det jeg også. Og så startet jeg å hoppe. Jeg var heldig som nådde toppen. Jeg fikk jo liksom være med fra vi var helt ned på bånd og hele veien opp. Og det, da har jeg jo fått med meg en del ting som jeg tror er lurt i forhold til det med å bygge kulturen og at du ikke klarer deg alene da. Da plutselig så at det, vi begynte å få resultater fordi vi jobbet som et lag i en individuell idrett. Det er sånn, hopp er kanskje den mest individuelle idretten, når du liksom ser utøveren sitte alene på bommen, skal hoppe en kvart kilometer, alle skjønner, det er ingen som skjønner hvorfor vi driver med det i det hele tatt. Og så føler vi at vi er et sterkt lag. Og hvordan er det kjennes ut når du sitter på toppen av den bommen, og du skal liksom, for mange så er det jo det rene skjære galskap, ikke sant? Ja. Ja. Nei, altså, jeg tenker at de fleste har da en form for kontroll. Du har noen arbeidsoppgaver du skal tenke på, og så er det det du tenker på. Jeg vil si at flesteparten av de som har hoppet skiflyvning er jo livredde hvis de står på en talerstol, for eksempel. For det er noe som er ukjent for oss. Ja. Ikke sant? Altså, du blir jo god på det du har trent på. Mange høydepunkter, hvis du skal trekke frem et karrierehøydepunkt. Jeg vil si at idretten er ofte 90% nedtur, da. Okay. Men det er de 10% som er verdt det. Oppturene er så sterke i idretten når du treffer, da, ja. At det selvfølgelig er verdt det. Og du liksom, så glemmer man litt den der at den veien mot å lykkes er faktisk veldig givende. Da. Så det er liksom, du kan ha en kjempefin karriere uten å ha kanskje de største toppene. Hvis du har tatt med alle de gode tingene fra den reisen. Da. Mm. Det hørtes veldig, veldig filosofisk ut, men verdensrekord skinner nok sterkest. Det har liksom alltid vært at jeg har lyst til å hoppe lengst. 239 i 2005, det var helt vilt. Med Kreftforeningen så er det sånn,
Det er kjempegøy å finne bedrifter og skape hvordan kan de skape engasjement, hvordan kan de bidra økonomisk, hvordan kan de hjelpe Kreftforeningen å spre liksom, kunnskapen om forebygging, om kreft generelt. Da. Så kjenner jo det liksom, drive når vi begynner å få de kreative ideene og sånne ting. Hva er det egentlig næringslivet har å lære av toppidretten? Har de noe å lære av toppidretten? De har nok masse å lære av toppidretten. Akkurat sånn som toppidretten har masse å lære av næringslivet. De er kanskje litt flinkere til å være 100% dedikert da, i idretten. Hva er det du tror gjorde deg best på din jobb? Altså, hva var grunnen til at du klarte å nå så langt? Jævla vrang og vrien å ha med å gjøre. Er det det? Jeg synes du virker kjempesøt og snill. Ja, jeg gikk opp så lett da. Det gjør jeg ikke. Så jeg er ganske sånn dedikert, og så er jeg veldig... Er det noe man kan endre på, så må man undersøke muligheten. Og så skal man ikke gjøre endringen for endringens del. Men hvis du ikke liksom har lyst til å gå fremover, da stopper det opp. Og da kommer toget rasende forbi deg. Og så er du i dette fantastiske pådrivet og setter rekorder i hele tatt, og så plutselig får du beskjed om at du har kreft. Hvor gammel var du da? 39, 40, et eller annet sånt. Det er jo ikke så lenge siden. 2019, 2022 nå. Men jeg fikk beskjeden i hvert fall, da. Og jeg tipper det ganske likt på alle, så altså, verden stopper jo veldig opp. Det er liksom sånn, plutselig så blir den inkassovarselet du har i posten veldig ubetydelig. Mm. Sånn, så da blir det liksom, du mobiliserer alt inn til én ting. Mm. Og så må du bare finne ut av det. Og det er jo sånn, det er jo ikke noe gøy på en måte, men igjen så er det sånn, du må takle det. Alternativet er fryktelig dårlig. Hva er det du skal trekke frem en ting som du virkelig lærte om deg selv i denne prosessen? Hva var det, for noe? Ikke ta ting for gitt og liksom på en måte de gamle flosklene. Det er jo kanskje en grunn til at det er de gamle flosklene og i forhold til at det er du blir litt flinkere til å ta vare på hverdagen, litt flinkere til å ikke bry deg om bagateller og den biten også. Kanskje være litt flinkere til å se det større bildet. Da. Hva er det som gjør deg påfyllet? Jeg synes jo bare det å kunne være ute, stå på ski og leke med barna og sånne ting, er kjempepåfyll. I forhold til som faglig så synes jeg det er gøy å snakke med folk som er bedre enn meg. Det kommer jo også fra treningen. Det er litt sånn trene med det beste, få inspirasjon og bli bedre selv. Ja, veldig bra. Tusen takk for en veldig fin pratbjørn her. Jo, takk selv. Ja. Der kommer toget. Der kommer toget. Ja. Skål. Ja. Ja.